Gjertrud Oland, nå er vi i bokhandelen din, og du er plukket ut til våres steinterportrettet i Eggevisjon, nær vekka du. Ja. Ikke verst. Nei, det ikke det. Og da, og i et portrett, da skal vi våtte noe om det. Og noe vet jeg, men antagelig veldig lite da. Men i hvert fall så har jo du en politisk karriere, du har vært her og du har en utdannelse, men hvor er du født? Jeg er skikkelig viknaværing. Jeg er oppvokset midt i gata, jeg brukte å kalle meg gatebarn på Rørvik. Ja. Ute med havet, ikke Rørvik, men Rørvik. Ja, og det var det greit? Det var kjempegreit. Og jeg merker jo nå hvor mye, altså selve havet og det å se horisonten, for nå har jeg fått meg hytt ut i Flatanger, og nå ser jeg ut, og nå ser jeg Hurtigruta borte her. Og det, for vi var jo på kaja hver kveld, vi da var ungdom, og stod og kikket og lurte på når det kommer Hurtigruta. For begge Hurtigruta møttes der, så det var liksom der det var liv da. Ja, og nå, og da, du kan tilbringe en time, og det er du da, med å se på havet. Ja, det kan jeg. Det er helt fantastisk. Jo, jo, men så... Ja. Og så er det noe med det lave også. Altså, jeg blir jo fort redd i skogen, der, for at jeg skjønner ut hvor jeg er igjen. For på Rørvik, og så kunne jeg bare sprenge opp en haug, så så jeg jo hvor jeg var hen. Det blir værre når alle store trær. Ja, men du flyttet inn i landet? Jeg har faktisk bodd på Grong 14 år eller noe sånt. Det var mye skog, men det snudde jeg en gang når jeg var ute og gikk tur. For jeg var så redd jeg ikke fant fram, så jeg tenkte jeg kan jo vende tilbake. Ja, men først gikk du på skole ut på Rørvik. Ja. Var det greit? Det var greit. Jeg bodde veldig nært skolen nå, altså når jeg gikk på realskolen eller gymnasiet, så når jeg hørte klokka ringt, så var jeg bare spreng. Ja, det var dem som bodde nede oss som kom senest da. Han har sett mange ganger. Ja. Nei, da jeg hadde veldig bra på Rørvik. Jeg er veldig glad i Rørvik. Nå døde jo faren min da jeg var 14, så det ble jo litt sånn spesiell ungdomstid. Men, og vi hadde butikk, så jeg jobbet en del der og sånn. Og jobbet hjem et år senere. Og veldig glad i vekten av det. Og Rørvik. Ja. For det er forskjellig Rørvik da, for at folk forventet, når jeg var på Grong, så var det noen som mente at de skjønte jo at ikke jeg kunne gå på ski. For jeg var jo ikke vant med det. Men når jeg heller ikke kunne mye med fisk og ut med båt, da måtte jeg kunne definere meg selv, og da fant jeg at jeg er jo et ordentlig gatebarn. Jeg bodde midt i gata, og butikken var midt i gata der foran og sprang. Så jeg er et ordentlig gatebarn fra Rørvik. Jo, men fra bøyene så var ikke butikk du sikta på? Jo. Var det? Faktisk så var det, altså jeg gikk på folkehøyskolen etter videregående. Og dem jeg gikk på folkehøyskolen var med i 76-77. Når de hører at det er bokhandel, så sier de, jo, men det snakker du jo om. Sånn at jeg holdt faktisk på å undersøke hvordan kan en drive bokhandel, men så, det var noe som heter bokhandelsskole, som var noen måneder, men da måtte du jobbe i bokhandel, og det gjorde jeg jo ikke. Sånn at dermed så slo jeg fra meg det, og så begynte jeg først på Dronning Maud, og begynte på førskoleutdanning, men så... Gjorde han da, og så ble jeg lærer å slå frem meg bokhandel, men drømmen lå der hele tiden. Sånn at når at det dukket opp en jobb her, etter at vi flyttet til Steinkjær da, i gamle Steinkjær bokhandel til Olav og Sigbjørn, jeg tenkte, jeg må jo bare prøve. Så da tok jeg jo permisjon fra skolen, og så fikk jeg jo jobben her da. Og nå er det bare meg igjen. Ja, for den var veldig stor når jeg begynte. Men det er en drøm, barndomsdrøm som ble oppfylt. Ja, og du har ikke noe mye sånn tilknytning til noe større kjeder og sånt heller? Ikke større kjeder, men at det er en sammenslutning av sånne selvstendige bokhandlere. Sånn at vi har et sånt nettverk og noen som kan hjelpe oss med ting, men jeg bestemmer alt selv. Og det er jeg veldig glad for. Ja, og så må vi jo litt inn på politikken her, og når jeg tenker på kremmere og handelsmenn og sånt, så tenker jeg litt høyere. Men det stemmer ikke. Nei, og jeg vokste jo opp i en veldig politisk aktiv familie. Faren min var jo veldig engasjert i politikken, og mora mi også. Og det er jo litt vittig, for faren min drev jo jernvarerforretning, hun var politiker, og...
Alle som har gått på Rørvik Statsrådsskole har hatt faren min i bokføring. Sånn at jeg kjenner litt som både lærer og driver butikk og politikk. Men de var venstrefolk da. Så jeg oppvokste med, og mora mi ble jo nesten, ja, hun ble over 100, og tror nesten når hun var 100, og vi spurte hvordan parti hun hørte. Det var ikke sikkert hun kom på navnet på partiene, så hvis jeg gjelder høyre, åh, nei, vet du, nei. Og spurte vi forskjellige å komme til venstre, så var hun ikke i tvil. Sånn at en Gunnar Skjellede, han er jo søskemannen mitt, og vi satt jo i formannskapet i lag. Da satt jo han for venstre, og jeg for SV, og da var jo mora mi mer fornøyd med han da. Ja. Jo, jo, men hva har det seg at du hamnet i SV? For da, nå er jo ikke det ren arv. Nei, som... nei det, nå hadde jeg jo, eller har jo en søster som gikk foran og som var veldig aktiv i SV. Men nei, det var veldig naturlig for meg, og det var jo i forhold til enda mer fokus på fellesskapet og ta ansvar i lag. Altså Venstre var jo mer opptatt av liksom, individet og deres muligheter. Sånn at det å få til en god fordeling og miljø, så det har bestandig vært SV for meg. Og når jeg begynte å engasjere meg, så var det jo nettopp i forhold til det at jeg var opptatt av felles løsninger. For når jeg gikk på barnevernsinstituttet i Trondheim, så var det akkurat da snakk om å innføre kristen formålsparagraf i barnehagen. Da var jeg jo 20, cirka 21, og hadde ikke vært så veldig engasjert før, men så plutselig når det ble snakk om det, så tenkte jeg, blir det sånn da at ungene og kristne foreldre skal gå der, og dem som tror sånn skal gå der, og da bare kjente jeg, det blir så feil, vi må kunne gå i lag, skal vi klare å oppdre i lag? Så det tror jeg har vært sånn, det med gode fellesskapsløsninger er utrolig viktig for meg. Du var i Grom, sa du? Mhm. Hva jobbet du med? Ja, du var lærer. Ja, da var jeg lærer, ja. Så jeg jobbet både på Grong barne- og ungdomsskole og litt på Grong videregående. Men var du da politisk engasjert? Jeg var ikke til å begynne med, men der også var det en sånn... For det første så skulle jo ikke vi bli boende på Grong, så jeg ble jo spurt et år om jeg ville stå på lista. Nei, vi skal ikke være her. Så gikk det 4 år, og så lurte jeg om jeg ville stå på lista. Ja, så er det... Åja, du skal bli noe. Nei, så jeg aner ikke, men jeg har skjønt at jeg er her. Så, og da var det en episode der jeg var tilhører på et kommunestyremøte. Og der oppvekstsjefen, det heter vel ikke jeg, skolesjefen og sånt, var og snakket. Og så følte jeg at han ga ikke det bildet av skolen som jeg som lærer satt med. Og så tenkte jeg, åh, hadde jeg suttet i den forsamlingen, kunne jeg røkt opp henne og spurt. Og da kjente jeg, nei. Da det liker å kunne bli med og kunne være med og stille spørsmålene og påvirke på det viset. Så det var i Grong jeg begynte å engasjere meg, ja. Ja. Og siden ble det. Ja, og når kom du til Steinkjer? 96. 96. Det er snart 30 år siden. Ja, ja, ja. Vi begynner å bli... Vi begynner å bli gammel. Jeg er pensjonist da. Eller jeg har nådd pensjonsalderen, heter det. Ja, ja, men pensjonist, nypensjonist og sånt ser jeg på som bare... Veidunge, ja, da. Ja, jeg husker ikke. Jeg begynner å få egne som nå er den alle. Ja. Men jo, vi hadde så vidt vært i lag i Steinkjer kommunestyre, og vi. Ja, var det første perioden min, tror jeg. Jeg ble valgt inn i 99 første gangen. Ja, det kan jeg. Jeg har... Jeg er jo helt gammel, ja. Så det kan vi trippe opp i, nei, egentlig. Men ja, SV, du har sånne ting som tenkte deg, og som sette deg i gang. Var det noe som tenkte deg når du kom til Steinkjer, da? Sånn politisk? Ikke som jeg kjempet en sånn enkeltsak, nei. Så det var det at jeg gjerne ville være engasjert og være med og påvirke og... Og da synes jeg det var likere å være innenfor systemet enn utenfor. Så jeg kommer ikke på at det var noe, og det var, jeg ble jo sikkert spurt da, for de visste jo at jeg var aktiv på Grong og sånn, og så plutselig var jeg noe der da. Ja, og men du begynte jo som lærer, ja. Steinkjer. Ja, men det ble jeg bare. Jeg var 1 år på Steinkjer videregående, og så var jeg 1 år på Skarpnes. Og det året på Skarpnes var jo...
når det var innføringen av seksårsreformen. Så da hadde jeg både seksåringene og sjuåringene i en klasse som begge var ny på skolen. Det var fantastisk artig da. Sånn at jeg slutta jo ikke skolen for at jeg ikke likte å være i skolen. Men for at dette var en barndomsdrøm som... Og nå har jeg det jo... For da var jeg jo ansatt til Steinkjer Bokhandel, og så selgte dem til Nordli, så var jeg ansatt på dem. Men så ble jeg jo i 2014, la dem jo ned i byen, og jeg ble sagt opp. Men nå har jeg jo drevet 10 år selvstendig. Og det var jo liksom drømmen min helt fra barndommen, at jeg skulle ha egen bokhandel. Jo, men å drive selvstendig, det er vel ikke bare det, fordi at det jo går det bra. Altså det er klart, det er ikke noe du blir rik da, men du blir veldig glad. Og det har gått sånn at vi har klart oss, men det er klart det er ikke noe sånn gullgruve. Men det er himla artig, og jeg har jo klart det i 10 år. Å oppleve at folk er veldig opptatt av den lokale bokhandelen, og at vi er selvstendige, og det får vi jo kommentarer fra folk utenfra, som bare sånn kommer inn og sier, det er ikke noe kjede. Og det at da ser butikken ofte litt annerledes ut, og... Så det er kjempeartig. Ja, for denne butikken ser vel ut sånn som du vil at den skal se ut? Ja, jeg bestemmer alt selv. Ja. Ja. Og det er en sann fornøyelse. Og så har du jo en del lokale forfattere også som du... Ja, og det er jo det som da suser og går det altså. Odd Birger hadde vi nå i Martnan, og vi hadde en Lars-Erik Westerdal her, og en Bjørn Gunnar Eriksson, og en Remi Breivik også. Stod ute i gata og sin bøker. Kjempestas. Og når jeg begynte da, i 2014 for meg selv, det var det året at det ble avslørt at det var han Samuel Bjørk, var han Frode Sander igjen. Og samme året så ga jo han Lars-Erik Westerdal ut kokebok, jeg lurer på om Stein Inge Jørgensen kom med noen bok. Og jeg bare sånn, hæ? Det er jo så mye forfattere fra Steinkjær, sånn at da laget jeg jo en egen vegn og peket dit, for han var borte på der. Det sto Steinkjær forfattere over, for det er utrolig mange, altså mange lokale som bare gir ut på et visst lokalt, men også mange som gir ut nasjonalt, altså. I forskjellige områder, som altså, Stein Inge Jørgensen og med kokeboka til Lars-Erik, og ja. Ja, jeg hopper tilbake litt til politikken igjen, jeg. Ja. Fordi at en ting er jo å være kommunestyrerepresentant, men du har jo litt andre verv inn i systemet også. Ja. Har hatt. Ja. Og har. Og har, ja. Nå er jeg leder i hovedutvalget for oppvekst og kultur. Ja. Og det må jo være en kjempejobb akkurat nå. Ja, så akkurat nå er det råtøft. Og jeg går og grubler og vet at det er kjempetøft ute i skolene, og så klarer ikke jeg å skjønne helt hva vi skal gjøre med det, for vi finner ikke pengene, så klart så er det noe snakk nå da, og det er jo ikke å legge skjul på, for alle vet at jeg har hele tiden sagt tydelig at jeg mener at det bør skje noe med strukturen. Hva som skjer fremover nå, det vet jeg jo ikke, men både det at vi er nødt til å gjøre noe grep i kommunen for å få fordelt midlene bedre, men også at vi må jobbe opp imot regjering og sånn for å se, blant annet har vi elever med omfattende hjelpebehov som ikke på langt nær får det de trenger, og hvor tas det, altså det, nei, det er rett og slett kjempetrasig. Er det sånn at du angrer på at du er i politikken noen gang? Ikke noen mange ganger, men nå har jeg jo holdt på i 30 år, sånn at jeg skjønner jo at nå må det snart være slutt. Men Lale, jeg kjenner jo veldig ofte at nei, her må jeg. Og så er jeg jo i et parti, nå er vi jo i et flertall, men altså, det er jo ikke, vi er ikke så store at det er liksom våres politikk som slår igjennom bestandig, for å si det mildt. Men det å være med og påvirke, å være med i diskusjonene, stille spørsmålene, til meg så tror jeg det er borti at når jeg har sagt ja flere ganger, så er det at ja, men da får jeg vært til stede i hvert fall, ja. I stedet for å stå og være frustrert på utsida. Men nå begynner jeg vel å nærme seg
Men du sitter ikke med den følelsen av at noen andre kunne gjort denne jobben mye bedre? Jo, nå tror jeg det begynner å bli noen, ja. Jo, men det er det klart at det er jo andre folk som kan gjøre jobben på en annen måte, og som også kan være bedre, ja. Det er klart det kan det være. Nå, ja. Men nå er jeg noe verd, da, så nå må jeg nå... Du er inne over stunden igjen, men ja. Jeg har 3 år igjen. Ja, og på de 3 årene må det jo skje noen ting. Mm. Og det behøver jo ikke å gjøre at den blir så veldig populær, den som fronter ting. Men det kan jo være nødvendig. Ja, altså, og det som jeg sier, at generelt det er ikke populært å si at den mener må legge ned skolen. Men det har jeg, Tora, og vært tydelig på. Og det er for at jeg tror det er så rett i forhold til skolen. Og så skjønner jeg jo bekymringen fra bygden som kan bli rammet. Nå vet vi jo ikke enda hvordan det her blir. Men som jeg sier, at blir det lagt ned nå, så blir det en forandring. Men hvordan forandringen blir, og hvordan livet etterpå blir, det er jo opp til dem som er der også. Hvordan skal vi ha det i bygden når vi ikke har skole? Men for min del så er det hovedfokuset på hvordan vi får til best mulig skole av de pengene vi har. Og da tenker du på elevene? Ja, og det altså å få en bedre fordeling. Men en annen ting når du snakker om politikken, altså det som jeg synes er mer krevende nå, det er jo media og sosiale medier. Og det er vel noe som kanskje gjør at jeg noen gang kan angre. Ikke at jeg har fått noe med angrep selv, men jeg ser jo hvor meningsløst, nå må jeg nå passe meg, for det er ikke meningsløst for alle, men jeg kan bruke et eksempel. Når det ble vedtatt at det skulle kunne bygges boliger bort på Nordsjøleiret. Jeg stemte imot, men det var helt annet, altså, det var ikke noe poeng egentlig. Og så ser jeg på Facebook etterpå at det er noen som snakker herlighet, hva forferdelige politikerne har gjort. Nå blir jo gangstien ødelagt. Så tenkte jeg, jeg har nå hørt masse diskusjoner om dette. Jeg har ikke hørt noen som har snakket om at gangstien blir ødelagt. Jeg hørte at gangstien faktisk skulle bli rustet opp og bli bedre. Og så ser du, jeg vet ikke hvor mange likes det var, og hvor mange kommentarer. Og da blir jeg litt satt ut. For det stemte jo ikke. Og lær så er det altså et... Og dere kjenner jeg er ikke noe på sosiale medier selv, eller jeg ser jo, for jeg er jo på butikken og sånn, men dere synes jeg er krevende. Fake news da? Ja. Ja, du vet jo ikke noe hva du skal tro på lenger, så det... Nei, og likadan sånn aviser, nettaviser og alt sånt, så det ble jo oppringt 2 minutter etter at kommunedirektøren hadde lagt frem et forslag, og jeg var på jobb, så jeg hørte det på nett. Hva mener du? Jeg tenkte, men kjære, skal ikke jeg få lov å tenke meg om da, før jeg mener, men de vil jo ikke det. De vil jo at du bare skal komme og si noe som du kanskje etterpå. Nei, så dere synes jeg er tøft. Ja, og nei, du vil vel få det litt tøft utover her, men du river stormen av, tenker jeg. Ja, altså, jeg skal stå stødig, men at det blir krevende, og det er så fælt. Når læreren nå står frem, ikke sant, at herre går ikke, vi har ikke, og så vet jeg det. Jeg vet jo hvor trasig det er, og så blir du så hjelpesløs. Og så håper jeg jo nå, det er jo, vi skal jo prøve å jobbe i lag for å finne løsninger i forhold til skole da. Men vi er jo nødt til å gjøre noe. For nå seigpiner vi, og nå driver vi. Altså, de er jo sammenslått masse klasser, for du har ikke lærere nok. Og så er det jo ikke bare økonomien i at skolen ikke får nok penger, men det er jo utfordringen å få tak i fagfolk også. Så nei, det blir en tøff høst og fortvile, rett og slett. Jeg synes det er tøft. Er det sånn at enkelte partier har lovet litt for mye da for å bli verd? Sånn at det nå går på herreløsene her mest? Som de har lovet for mye, men det er klart det er en del som har sagt at skolen ikke skal røres. Nå er jeg faktisk usikker på om noen sa det i klartekst i dette valget. Førre valget var det jo helt bastant, men det var jo ganske tydelig under dette valget også.
Men så det jo noe med å se at verden forandrer seg. Og så har vi jo også noen ganger noen diskusjoner om at vi tror at det blir bedre, men for min del så blir det litt realismen i det, men kan vi styre at det er noe som vi tror skal bli bedre om en stund? Vi må forholde oss til realitetene og til hvordan utviklingen ser ut å gå, så kan vi håpe at vi snur utviklingen, men hvis vi ikke gjør det, og det er jo ingen av oss som har lyst ned på Robek. Nei, men det er jo ikke bare Steinkjer som flyter. Det er jo noe i hele systemet, og det er klart at staten burde ha gitt mer penger. Det burde ha vært legerent, det burde ha vært saker og ting. Men hvordan ser du på fremtiden? Ja? Du mener at det kanskje kan være noen lysning? Ja, det må jeg jo håpe og tro. Men jeg tror jo, som du sier, for det er så mange som sliter. Og hvis det kommer så mange på Robek som det kan nesten se ut for, så tenker jeg at det klarer jo ikke statsforvalteren å forholde seg til heller. Det blir travelt uten. Sånn at da kanskje en ser på, sånn som jeg snakket med dere, med midler til ressurskrevende brukere, og det er helt sikkert mye annet som staten kunne ha gått inn og gjort noe med. Men så var jo også statsforvalteren veldig tydelig på at kommunene må faktisk nå ta grep. Du kan ikke bare utrede og håpe at ting endrer seg, og så nå må vi ta grep, og det går jo på struktur da. Ikke bare skole, men generelt på struktur. Ja, ja. Det har jo vært mye skole nå da, men det er jo ikke noe rart når du er leder i... Nei, og det er jo skole som er bakgrunnen min, og ja. Så det er jo den biten jeg har hele tiden holdt på mest med. Men du deltar jo i resten av kommunen. Ja, ja. Det gjør jeg jo. Så... Ja, er det noe du synes er bra, veldig bra, som ja, skjer? Jo, men det er jo det. Og det skjer jo bra ting på skolene også. Og så er det jo ikke noe tvil om at satsingen på Kulturhuset har gjort noe med hele Steinkjer. Og når du ser på oppslutningen på biblioteket, og vi er jo opptatt av at ungene skal lære seg å lese blant annet, og det, da trenger du bøker. De har jo, om det er tredoblet eller hva besøket, de ser jo at på kulturarrangementet så er det stort sett utsolgt, altså hele huset og ikke minst opppussingen av samfunnshuset, som jeg synes er så fantastisk med ungdomstjenesten der og kulturskolen og aktivitetssenteret, altså den blandingen med ulike grupper da, som er i samme huset. Ja, jeg har jo vært brukere av dere der, og kan jo skrive under på det. Ja. Det var ikke et løft. Vi var jo veldig skeptiske på forhånd, ja. Jeg var jo med i pensjonistlaget, og vi trodde jo at vi kanskje ikke fikk det å drive videre, men det går noe bra. Ja. Nei, også bare se på alle flotte utområdene vi har. Det ene er det naturgitte med at vi har naturen rundt oss, men så har vi jo masse fine lekeplasser med... Rismeren og på Steinkjærskolen og på utenfor helse- og beredskapshuset. Og jeg ser jo den nye barnehagen på Egge, for jeg bor jo rett opp med der. Masse folk der på ettermiddagen. Nei, så det er mye som er bra, og det er viktig å huske på. Ja. Du er med når det gjelder tid på topp, og du, for du har delt ut krus og sånt nå. Ja. Der, når det var pandemi og ikke de fikk det på annen vis, så var det du som delte ut det. Og da, men deltar du? Eller? Jeg har deltatt, og det var veldig artig. Men det er ikke mange ganger, nei. Jeg er mer aktiv i utdeling av kopper. Nei, ja. Men jeg er jo mye ute, da, og jeg sykler jo til jobb stort sett hver dag, og sånn, så det er ikke at jeg ikke er ute i frisk luft. Men jeg har ikke vært med noen mange ganger på tid på topp. Men jeg vet ikke hvorfor, for jeg synes de gangene jeg har vært med, så har det vært veldig artig. Og det å komme seg rundt på andre plasser. Og, ja. Du vet, jeg deltar fordi at jeg får et poeng for hver gang, vet du. Da er det, og da får jeg en poeng. Får jeg en kopp, så løter det. Ja, ja. Ja, ja. Ja, har du hentet koppen din, ja. Nei, ja, jeg har hentet, jeg har 9 kopper, nå er den tiende jeg skal få noe i år. Ja. Ja. Nei, det er jeg litt opptatt av, sånn intensiver som kanskje ikke er så fint.
Ja, men det er jo et helt fantastisk tiltak, og når du ser hvor mye folk som deltar, og folk som helt sikkert ikke har gått så mye ut før, som da kommer seg opp, sånn at sånn folkehelsetiltak er det jo helt uovertroffet. Knallbra. Ja, vi har en del sånne muligheter. Det er jo ikke bare parkene i byen, men vi har jo Often også. Ja, ja, for ikke. Vi har Byafjellet, vi har... Nei, vi har det greit, ja, på mange vis. På veldig mange vis så har vi det. Det er viktig å huske på, altså. Og så må vi jo kanskje etter hvert år se at vi har det veldig greit, og vi er vant til det veldig greit, og at vi kanskje er en generasjon som begynner å bli veldig kravstore også, og at vi kanskje er nødt til å senke litt på kravene, og det er ikke sikkert at kommunen kan gi like mye som de ga før. Nei. Så, og det jeg tror, og jeg husker det var en eller annen som snakket om velstandsutvikling og sånn, og at til et visst punkt etter krigen, jeg husker ikke hvordan årsene snakket, så var det til det bedre, for det gjorde faktisk livene til folk enklere og bedre. Men vi er himmelhøyt over der, sånn at det gir oss ikke noe mer, og den velstandsutviklingen gir oss kanskje mer frustrasjoner og misnøye, for vi får ikke akkurat det vi vil ha. Nei vel. Nei. så dere kan vi jo, vi skal jo ikke bruke opp hele dagen for det heller. Nei, jeg skal arbeide. Ja. Men hva er det nå du vil ha sagt nå, før jeg begynner å bryte av det her? Sånn i tillegg til alt det. Nei, jeg vil jo ikke. Jeg har det veldig bra med bokhandelen min da. Det er jo som sagt en barndomsdrøm som har gått i oppfyllelse, og som har gjort det, og nå har jeg holdt på i 10 år. Så om ikke så langt kan jeg ut her på kaffe og kake, for da skal vi feire at det er 10-årsjubileum. Ja. Og så klart at jeg er 67, så jeg skjønner jo at jeg kanskje ikke skal holde på i 10 år til. Men jeg har ikke noen planer om å slutte. Men hvis nå det er noen som har lyst til å drive bokhandel fremover, så kan de jo komme og snakke med meg. Det går an. Ja. Men det gir også så mye glede. Her er butikken, så jeg ser når jeg har kunder og bøker, da har jeg greit. Og du leser bøker selv da? Ja. Det var et dumt spørsmål, ja, kanskje. Ja, veldig dumt. Jeg har jo vært i Serieforum og snakket om bøker, og jeg skal i 2 år også. Jeg leser mye bøker, ja. Alt mulig. Men hvordan får du tid til det? Ja, for det er noen som sier at de ikke får tid, eller lurer på hvordan jeg får tid. Nei, men jeg bare leser da. Jeg kan lese om morgenen, jeg kan lese om kvelden, jeg kan lese når jeg kommer til jobb. Kan du lette det våre med Facebook og sånne ting, og ikke sett med en telefon hele tiden, kanskje? Ja, men jeg gjør jo dessverre det også, men nei, jeg leser mye, og jeg har ikke noe trøbbel med å finne tida til det, nei. Sånn at det, nei, det må bare være at det er noe sånn det er. Så i morgen så leste jeg ikke da, men noen morgener så leser jeg noe litt, og så leser jeg noe bestandig på ettermiddagen litt på sofaen, ligger over med en god bok. Men du har ikke lest i alle bøkene? Nei, det har jeg ikke. Men jeg har heldigvis kunder som har lest litt andre bøker også, som gir meg input igjen, som jeg da kan videre til neste kunde, så at dere kunden min har lest mye, og hun likte den veldig godt. Så samspillet med kundene, vet du. Det er et eventyr, rett og slett, å være her også. Jo. Ja. Men takk for praten. Ja, det var en trivelig prater, ja.